Hvordan få et bedre mediemangfold i Norge, diskuterer de på Dagsnytt 18. Hva sier du det? Jeg sier, hvordan diskuterer på Dagsnytt 18, hvordan få et bedre mediemangfold. Og oppskriften er enkel. Du trenger ikke å snakke så høyt. Ta konsesjonen fra TV Vest og igjen tilbake til TV. Så får vi et bedre mediemangfold i Norge. Så enkelt. Hallo.